Har du pensel? Og det må dra enda nærmere. Det skal du gjøre. Sånn. Se her, skal vi ta vann på. Sånn. Skal du ha hvilken farge? Den. Den da. Den blå. Sånn, vær så god. Kan du male her? Ikke få på buksa mi, da. Ja. Litt farlig med det. Ta mer farge på, du. Ta mer farge der. Du må ta mer vann. Sånn, ja. Jeg har ikke gjort det med henne ennå. Har du ikke? Nei. Det er første gangen. Ja. Veldig jeg var da. Hun har noe fargestifter og bruker den litt, men... Oi. Yeah. Paint some on the paper. Put the brush on the paper. Sånn, ja. Flott. Gjør vi sånn. Så tar vi oppi der. Skal vi ta gult? Da tar vi der. Der skal jeg gjøre den litt myk for deg. Se her. For lysegrønn. Ja, kan vi male. Sånn, ja. Så der. Sånn, vær så god. Så maler vi på arket. Der. Sånn, ja. There you go. Åh, Oi. fine farger. Og så mer farge. Sånn. Sånn, ja. Åh, så tøft. Oi. Hva er det for noe? Er det trær? Eller blomster? Er det det der, ja? Sånn, skal vi se her. Det er mer farge. Her. Vær så god. Sånn, ja. Og så mer farge. Skal det være blått? Skal vi se. Vær så god. Og så på arket. Ikke vann nå. Der. Sånn, ja. Dere fikk sort, jo. Oi. Ja, skal vi snu litt så vi maler litt oppi der også? Gjør litt sånn. Hvilken farge skal du ha nå da? Lilla? Ja. Vær så god. Det er kjempefint. Moren min maler med vannmaler, Åja. og hun bruker mestparten vann, så alle tar etter henne. Ja, det blir tøft det der. Det er til og med Ella under. Har vi mer farge? Hva er det du heter for noe? Odd, ja. Hva gjør du? Ja. Nei, musikk på navn, eller? Det er nesten helt for mye. Ella's first watercolor painting. Så det er fra The Bitter Start, altså. Jeg var ikke med på år. Ja. På Ål. Ja, det var jo sånn... Startet der. Kveldsdans, Kveldsdans der på tirsdag. ja, det var også noen konkurranser på tirsdag. På år var det, men det var ikke. Så mer farge. Hva heter du igjen? Anna Kyrste. 3 With dager. Anna Kyrste. Onsdag, torsdag, fredag. 3 hele dager. Ja. Fredagen er jo dag, da. Ja. Onsdag, torsdag, fredag. Skal jeg ta mer sånn sterk farge? Da Se begynner her. jeg Skal å... vi Vi ta blir lei da, litt av det? kanskje. Nei. Sånn, vær så god. Ha ferie, Så vet ikke du, vann så på er nå. det jo- Ta på arket. Det er mange som tar Så Put it on the paper, Ella. Med paper. There you go. Sånn. Wow.